Ok, Egil, du klar? Jeg klar. Du har trent? Jeg har trent. Nå har vi altså funnet Barbara. Oh. Som du er avstandsforelsket i. Hun er så fin. Og som ikke vet hvem du er engang. Hun vet hvem jeg er. Nei, hun vet ikke hvem du er engang. Nei. Men det skal du gjøre noe med nå. Hør. Der. Åh. Oh. Vær så god. Ja. Vær så god. Åh. Oh. Ok. Åh. Oh. Du har bare tenkt å stå og glane. Jeg glaner deg ikke. Egil, hva om hun snur seg og ser tilbake nå? Nei, det bør hun ikke. Lukk igjen munnen. Og tenk på kroppsspråket ditt. Nei, sånn. Egil, oh. Du skal bare prøve å gå bort ennå. Det var lurt. Sånn. Oh. Nei. Det går ikke så bra det der. Nei, dette er ikke bra. Dette er en helt typisk nybegynnerfeil. Altså, før du tar kontakt, så må du planlegge hva du skal si, ikke sant? Du må tenke ut hva du skal si. Ja, hva skal vi se? Har du tenkt på noe? Ja. Vær så god. Kom igjen nå. Kom igjen. Replikk, replikk. Heisan, du har vel ikke unngått å merke at det er en usynlig dragning mellom oss du også? Skal vi rett og slett bli bedre kjent? Nei, nei, nei. Jeg heter Egil. Nei. Dette var dårlig. Nei, nei. Veldig dårlig. Dette her høres alt for direkte ut. Beklager. Altså, du må begynne med noe som høres helt tilfeldig ut, som ikke høres bra. Begynn å snakke om vær, spør om klokka eller hva som helst. Ja! Kom igjen, replikk. Unnskyld. Oi. Du vet ikke hvor mye klokka er, gjør du det? Nei, beklager, jeg har ikke noe klokke. Nei. Men, 10 på 2 er den. Ja. Nei. Nei. Det blir ikke bra dette her med replikker, Gil. Nei, jeg er ikke i form, altså. Nei, vi prøver noe annet. Vi prøver de klassiske metodene. Vi prøver å vekke oppmerksomheten hennes nå, ja. Uten å bruke replikker. Ja. Prøv å bli lagt merke til. Ok? Ok, jeg stikker og skifter. Sånn ja. Dette er bra, Egil. Dette må hun legge merke til. Ja. Den da. Kom igjen. Få kontakt. Få kontakt. Nei, dette blir litt i overkant, Egil. Blir det? Ja, jeg tror ikke det går. Okay. Jeg tror ikke det går. Egil, vi prøver noe annet. Vi prøver stygg kameratriks i stedet. Greit. Dette er bra, Egil. Det er bra. Her har du fått ned 2 kamerater. 2 stygge kamerater for at du skal se kul ut i forhold. Sett i gang! Kompiser! Det var så mye damer og greier, vet du. Så du kan jo si det var nok å ta av. Ja, skal vi se. Ja, greit, skal vi se om det virker. Skal vi se. Nei. Det gjør det ikke. Uff, jeg får ikke kontakt. Nei, du gjør ikke det. Hva gjør jeg gærent? Egil, vi prøver én ting til. Aha. Ensom mann med barnevogn. Det er noe alle jenter liker. Jaha. Jeg finner en barnevogn, da. Kom igjen. Dette funker. Nå må det bli kontakt. Okay. Kom igjen. Unnskyld. Skal bare forbi med barnevognen min her. Så har du baby, da? Ja, en liten baby. Den sover, så hvis du er litt stille og ikke... Ja. Grønnsaksunge? Nå må du finne på noe. Hva gjør jeg nå? Si at du har vært ute og handlet for mora di. Kom igjen. Jeg har vært ute og handlet for mora mi, og trillevognen har gått i stykker, og... Barbara! Egil. Bra, Egil.